Eksempel på bruk av geometriske rekker innen petroleumslogistikk. I 2010 ble det totalt utvunnet U31,2 ganger 10 opp i det 9. fat olje, altså i 2010. Oljeanalytikere har estimert at antall fat som utvinnes hvert år, øker med 2% i forhold til året før. La oss i denne oppgaven se kun på å utvinne olje etter år 2010, det vil si fra og med 2011. Altså fra og med 2011 og opp til 2012 og 2013 og så videre, etter N år da, etter 2011. Her kan du også bare legge merke til at når det står 1 der, så tilsvarer det 2011. Når det står 2 der, så tilsvarer det 2012. Så da ser vi at det er et bra system. Oppgave A. Vis at antall tonn utvunnet olje i år nummer I er en geometrisk følge. Oppgave B. Vis at summen av produsert olje N år etter 2010, Sn er lik U ganger 1,02 I, at det er gitt ved Sn er lik 51 ganger U, 1,02 I nt minus 1. Altså, den oppgaven her består i å ta utgangspunkt i dette her, og komme dit nå. Så her er det veldig viktig å forstå oppgaven og hva oppgaven spør om. Og at dette er typisk sånn en oppgave kan være oppbygd. Her står det hvor vi skal starte hen. Det står oppgitt her, og det er vår oppgave å da bare komme hit nå. Det er noen få steg som vi da må gjøre, men vi vet i hvert fall startpunktet. Verdens kjente reserve R av olje var ved utgangen av 2010. R lik 1,33 ganger 10 opp til 12. fat olje. Oppgave C. Vis at antall år de kjente oljereservene vil rekke dersom man ikke finner mer olje, er gitt ved. Altså N er antall år de oljereservene vil rekke, er gitt ved dette uttrykket. Så vi skal vise den oppgaven her nå, altså vi skal vise bokstavformelen her nå. Legg merke til en ting, at da vi har 51 U her nå, og vi hadde også en oppgave foran, der vi skulle vise en sum som inneholdt 51, så vi lukter allerede her at vi kanskje må bruke en del av de foregående deloppgavene når vi skal løse denne. Og det må vi faktisk, så husk at det er typisk sånn mange oppgaver er bygd opp. Oppgave D. Hvor lang tid tar det før man bruker opp oljereservene R, dersom man ikke finner mer olje? Og her står det, hvis vi da forstår spørsmålet riktig her nå, og det er det vanskelige her nå, å forstå spørsmålet, da skjønner vi da at det vi spør om her, er egentlig bare denne formelen her nå, men vi skal sette inn tallene. Så det er grunnen til at vi gjorde oppgave C, er at vi har en bokstavformel her, og så skal vi sette inn her nå og regne ut det faktiske antall år som olja rekker. Og det er det vanskelige her å forstå oppgaven. Som sagt, her skal vi gjøre analytiske uttrykk og komme frem til bokstavformelen. Mens det oppgaven spør om her, det er bare å bruke dette resultatet her nå, sette inn tall og regne ut antall år. Så det å forstå dette er veldig viktig, og har vi gjort det, forstått dette, så er det relativt greit å putte det her inn matematisk, men la oss se litt på detaljene. Løsning A. Antall tonn utvunnet olje år 2010 er U. Antall tonn utvunnet olje øker med 2% i året. Dette var altså oppgitt i oppgaven, som vi bare nå repeterer, fordi at det er så ekstremt viktig. Dette er essensen i denne oppgaven her, som var oppgitt i oppgaven. År 2011 blir dermed. A1 blir da det som U-en som var i 2010 ganger 1,02 fordi at olja øker med 2% i året sammenlignet med foregående år. Og i år 2012 blir da A2 som blir foregående år A1 ganger 1,02 fordi at det øker med
2% i året sammenlignet med året før. Og i 2013 blir det da A3 som er lik A2, altså gange 1,02. Altså fordi at antall utvinnet olje øker med 2% i året sammenlignet med året før, i dette tilfellet A2. Og da ser vi at dette stemmer med denne figuren som var oppgitt. Så ja, hvordan gjør den det? La oss ta en liten kikk. Den A1 her, den stemmer jo, så den er grei. Men hva med A2? La oss se. La oss se på den der. Da setter vi inn, da får A1 inn dit. Så hvis vi gjør det, så ser vi at A1 er U gange 1,02. Og så har vi også den faktoren der, som er 1,02 fra før. Og det gir da U-en der, den er grei, gange 1,02 i andre har vi da. Så A2 er U gange 1,02 i andre, og det er faktisk det vi har der. Gjør vi tilsvarende her, sett altså A2 som er den der, eller vi setter faktisk da denne inn dit nå, og da får vi også den der. Så du ser at det stemmer. Det jeg nå her har gjort, det var bare en digresjon. Dette her trenger vi ikke gjøre som en del av oppgaven, men det her er en del av oppgaven som vi trenger å gjøre. Men jeg bare viste dette for at dere skal skjønne at det som står her stemmer faktisk med det vi skriver her nå. Men for oppgaven sin del, så er dette her nok, og la oss vise hvorfor. For da ser vi at det generelle mønstret er at vi starter med A1, som var denne, U gange 1,02, og da ser vi at AI pluss 1 var 1,02 gange den forrige. Det viste vi nå ved tre eksempel, hvordan det generelle mønstret var. Og dette her utgjør en geometrisk rekke med kvotient K1,02. Da har vi vist oppgave A. Og det er en viktig oppgave å skjønne hva oppgaven spør om, og hvorfor dette er et viktig resultat. For det å erkjenne at det mønstret her er geometrisk følge, utgjør geometrisk følge, da kan vi bruke hele det maskineriet som vi har beskrevet tidligere i videoen og i tidligere videoer, blant annet summen av geometriske rekker og så videre. For da er det mange egenskaper som den følgen her har. Så dette her er en viktig og stor erkjennelse som hele resten av oppgaven skal bygge på. Oppgave B. Summen av en geometrisk rekke, det er gitt ved denne. Og for vårt tilfelle så er altså kvotienten 1,02, og startleddet er 1,02 gange U. Dermed kan vi bare sette det her inn i formelen, altså vi setter 1,02 inn dit, og vi setter A1 inn dit nå som er startleddet. Da får vi altså A1 der, og vi setter altså også 1,02 inn dit nå, der og der. Og nå kommer en viktig erkjennelse. Legg merke til følgende ting. Da ser vi at dette uttrykket der, det der, som altså vi kan skille ut på denne måten, da kan vi samle sammen det der og regne ut dette her på kalkulator. Og hvis vi regner ut det her på kalkulator, så får vi altså faktisk 51. Og der er den 51 kommer fra. 1,02 minus 1 gir 51. Og dermed så får vi 51 gange U gange 1,02 minus 1. Og det var akkurat det vi skulle vise. Og det er derfor jeg liker sånne vise at oppgaver, for da vet du hvor du skal komme hen, og da vet du hva svaret er. Og hvis du ikke greier svaret, så får du ikke så store følger, for da kan du likevel bruke svaret i videre deloppgaver. Selv om du ikke har fått dette her på øvinger, eller noe sånt, så kan du i hvert fall gå videre, da får du ikke så mye følgefeil. Men la meg bare gjenta før vi går videre. Den store erkjennelsen var i oppgave A, at vi har en geometrisk rekke, og det at
det utgjør en geometrisk rekke, da kan vi bruke denne summen her, formelen for summen av en geometrisk rekke. Og da er det bare et spørsmål om å putte inn, for vi identifiserte koeffisienten, som var 1,02, og vi identifiserte også startleddet, som var 1,02 ganger u. Legg merke til også en ting, vi har satt ikke inn u her nå, det er bokstaver stort sett, slik at vi venter med å sette inn tall, for det var ikke det oppgaven her spør om. Løsning C. Siden vi antar at man ikke finner mer olje etter år 2010, så må man tære på reservene R. Altså, man fortsetter å utvinne olje i samme tempo som før i n antall år etter år 2010, helt til reservene er brukt opp. Altså at reservene er lik summen av utvinnet olje n år etter 2010, SN. Men SN, den fant vi jo i oppgaven foran, nemlig dette uttrykket. Og der ser du det er vi må benytte oss av tidligere oppgaver. Så da setter vi det der inn dit nå. Altså, vi bruker svaret fra oppgave B, dette svaret, altså det uttrykket der, og løser med hensyn på n alene, for det er det oppgaven spør om. Da setter vi den inn dit, og det er n vi skal løse med hensyn på. Så derfor må vi prøve å få bort alt annet enn n, på høyre siden, slik at vi står igjen med n alene der. Og derfor så foreslår jeg at vi deler på 51u på høyre, og deler på 51u også på venstre. For da kan vi stryke den mot den, og vi står igjen da bare med dette uttrykket, nemlig r delt på 51u, og så 1 ganger 0,02 i n-te minus 1. Og da kan vi bare flytte den eneren der over her, slik at da blir det pluss foran her nå. Og da får vi dette uttrykket her nå, 1,02 i nt er lik det her. Altså, vi har dette uttrykket. Så gjør vi følgende. For å jekke ned eksponenten n, altså denne, så tar vi ln på begge sider av ligningen. Altså, vi gjør følgende. Vi tar ln på hele venstre siden, og så tar vi ln på hele høyre siden. Da ser vi at vi kan bruke denne setningen som vi lærte om tidligere, nemlig denne regelen her, som vi da kalte jekke ned-regelen. Og den sier at hvis du har ln til a opphøyd i p, der p er en eksponent, så kan den flyttes ned dit nå, slik som dette. Og det er det denne regelen vi nå skal benytte oss av. Så, la oss ta ln på hele venstre siden og ln på hele høyre, sånn som vi gjorde her. Ln. Da ser du at den n der kan flyttes ned av følgende grunn, denne. Og da er altså denne regelen vi henviser til. Og nå er vi nesten i mål, for det vi gjør nå, vi skal ha n alene. Det står n ganger det her nå, så hvis vi tar ln til 1,02 på høyre siden, og deler på ln til 1,02 på venstre, så ser du at da stryker vi den mot den, og vi står igjen med n er lik det uttrykket som vi skal ha, QED, quod erat demonstrantum, hvilket skulle bevises. Altså, la oss bare gjenta det vi har gjort. Vi har nå benyttet oss av resultatet fra tidligere oppgaver, oppgave B, satt altså R lik SN, der SN var det vi fant fra oppgave B, gjør tre linjer med regning, bruke jekke ned-regelen som vi har lært om før, og løse med hensyn på n alene. Da får vi altså et bokstavuttrykk, akkurat sånn som oppgaven ber oss om. Og legg merke til en ting, de ber oss ikke om tall, vi skal ikke sette inn for r, vi skal ikke sette inn for u og regne ut n i denne oppgaven, for når de ber om et bokstavuttrykk, så må vi altså regne på bokstavuttrykket. Da er vi ferdig med oppgave C. Løsning D. For å finne ut hvor lang tid det tar før man har brukt opp oljereserven R, så bruker vi resultatet fra oppgaven foran C. Nemlig at N er lik dette uttrykket. Og det er det som er vanskelig med denne oppgaven her nå, det er å skjønne at det oppgaven spør om er faktisk bare å bruke dette uttrykket og sette inn tall
å regne ut det faktiske antall år som oljereservene varer. Og hvis vi har forstått det, at det er det oppgaven spør om, og det er også en grunn til at vi regner ut det analytiske, altså bokstavuttrykket der i forrige oppgave, er at vi trenger det her nå for å da bare til slutt plugge inn tall. Men igjen så ser du, selv om dette her er en numerisk oppgave, altså en tallmessig oppgave, så tar vi først å skrive opp bokstavformelen, og så tall. Så setter vi inn at R er lik det der. Og så setter vi inn at U er lik det tallet der nå. Men som sagt, da, ikke gå derifra og direkte dit. Ha det lille mellomsteget der vi regner på bokstavene, og så setter inn tallet til slutt med kalkulator. Og nå er det bare en kalkulatorjobb, og da får vi 30,7. Konklusjon. Det tar 30,7 år før oljereserven er brukt opp. Da er det tomt. 30,7 år.